jamming good with Weird and Gilly and Spiders from Mars. He played it left hand, but made it too far. Became the special man, then we were Siggy's band. And screw down hairdo like a cat from Japan. He can lick him by smiling. He would leave him to hang. Came on so loaded, man, well hung in snow white tan. So where were the spiders? His mind like a leper messiah. So we bitched about his words, then should we crush his sweet hands? Time jamming like Weird and Gilly and the Spiders from Mars. He played it left hand, but made it too far. Came on so loaded, man, well hung in snow white tan. So where were the spiders? Sucked up into his mind like a leper messiah. So we bitched about his plans, and should we crush his sweet hands? Hejsan alle sammen, og velkommen til dette arrangementet i dag. Først vil vi beklage kort varsel og dårlig informasjon. Plassen vi står heller ikke den beste slik området rundt oss ser ut nå, men budskapet skal ut, og våre barn skal hjem, der forholdene ligger til rette for det. Vi er mange tusen foreldre som kjemper en kamp for våre barn under barnevernets omsorg i Norge og utlandet. Regjeringens barnevern har ikke bare norske barn, de tar tusenvis av utenlandske barn også. Derfor kjemper og står vi sammen mot et korrupt og iskaldt norsk barnevern. For slik kan vi ikke ha det lenger. Mens en hel verden raser mot norsk barnevern, sitter Lindbo og Terning og oppfordrer skole- og barnehageansatte til å rapportere foreldre til barnevernet. Slike rapporteringer kan være et hull i en genser, at barna er litt stille, at foreldre leverer barnet litt for sent et par ganger, eller at en sur nabo ringer inn en bekymringsmelding til barnevernet. Dette er nok til at barnevernet i dag går inn og tar omsorgen ifra deg uten at det er fulgt opp med eventuelle hjelpetiltak i hjemmet, om dette skulle være nødvendig. I dag bruker barnevernet alle mulige metoder og påstander for å ta barn ut av sin biologiske familie. Slik skal det ikke være. Og når en såkalt undersøkelsesak er igangsatt, har ikke foreldre og barn rettssikkerhet lenger. Saken går som regel til fylkesnemnda, som er et forvaltningsorgan, ingen domstol. Men barnevernets egen domstol, hvor 96% av sakene tapes av den private part, og foreldrene kan se for seg årevis med kamp i rettssystemet for sine barn. I dag fjerner barnevernet de biologiske prinsippet og tilknytningsprinsippet, som sier at alle barn har rett på sin mamma og pappa. Barn blir revet opp for alt de kjente og kjære, og alt de er glad i. Politi og barnevern stormer inn i hjemmene uten tillatelse og kidnapper ditt barn. Barn blir revet ut av armene på sin mamma og pappa uten tanke på hva disse traumatiske hendelsene gjør med et barn.
Barn blir kasteballer i et system og sendt fra fosterhjem til fosterhjem, institusjoner til institusjoner. Hva gjør dette med barna deres? Barn blir satt under psykiatrien etter traumer barnevernet har påført dem. Barn blir satt diagnoser på de aldri har hatt og feilmedisinert. Da får barnevern og fosterforeldre mer penger av staten. Mange barn har valgt å ta sitt eget liv under barnevernets omsorg. Bare siden nyttår 2016 har 4 barn tatt selvmord under barnevernets omsorg. Barn lider. Dette kan ikke fortsette. Alle mørketallene som staten holder skjult har vi ikke, men de er ikke få. Barn mister all kontakt med sine biologiske foreldre og øvrig familie. Er du heldig, får du av barnevernet se ditt barn et par ganger i året. Under streng bevoktning av vakter fra barnevernet. Hva gjør dette med barnet? Loven sier klart og tydelig at fra og med når et barn blir plassert i fosterhjem under barnevernets omsorg, så skal barnevernet arbeide aktivt for at et barn og foreldre skal gjenforenes, så sant forholdene ligger til rette for det. Dette skjer ikke. Barn fjernes fra sitt nærområde, familie og venner. Barn får psykiske skader og lengter hjem. De mister alt. Og om barna klarer seg, så blir de satt på gaten etter fylte 18 år, uten tilknytning til hverken foreldre eller fosterforeldre, som da har avsluttet jobben sin og lønnen fra staten tar slutt. Hva gjør dette med våre barn? Vi har kjempet og demonstrert i Norge mot et barnevern som ødelegger mer enn det hjelper, og som er svært følelsesløst og dysfunksjonelt. Et barnevern som plasserer barna våre i voldelige hjem, pedofile hjem, fosterhjem hvor barn blir seksuelt misbrukt, og et eksempel er den barnevernssjefen som sexmisbrukte og dopet ned sin datter i flere år, som mange av dere sikkert så på TV2-nyhetene på tirsdag som var. Dette er et problem. Barna lider under barnevernets omsorg. Se Bonario-familien, hvor barnevernet gikk og tok barna grunnet religion, er et annet eksempel. Men hadde det ikke vært for denne Bonario-familien og deres støtte i pinsemenigheten, som demonstrerer over hele verden og er med oss i Norge, så hadde ikke noe av sannheten kommet fram i media. Vi kan takke pinsemenigheten og Bonario-familien i utlandet for dette. For vi i Norge og utenlandske borgere i Norge har demonstrert og kjempet mot regjeringen og barnevernets kidnapping av våre barn i mange, mange år nå. Sannheten skal fram, og Stortingets regjering kan ikke lenger holde sannheten skjult for verden utenfor lenger, eller folket. Norge er et land hvor statens barnevern kidnapper våre barn, og regjeringens medlemmer bestemmer og styrer dette. Big business. Det spilles rullett med våre barn for at staten skal få kontroll over folket i et stort spill som er planlagt. I dag bygges det barnehus for 40 millioner kroner i Norge. Allerede året før vet regjeringens barnevern og Bufetat hvor mange barn de skal ta. Fosterhjemsplassering og institusjonsplassen er allerede kjøpt opp av regjeringen året før barna hentes fra sine familier. Barnehandel kalles dette. Barnevernet får fra 1,5 millioner kroner oppover fra Stortingets regjering for hvert barn de klarer å ta fra en familie. Dette er dokumenterte tall fra regjeringsdepartement. Det er snart ikke fosterhjem igjen i dette landet, eller barn tilhørende biologiske foreldre, om dette fortsetter. Nok er nok. Nå må vi stå sammen. Barna våre er det kjæreste vi har, og verdt hver eneste tåre og krefter vi har. Dette må ta slutt. Vi kan ikke ha det sånn. Skal vi se våre barn lide mer? Skal vi se våre barn ta sitt eget liv? Skal vi bli hørt, så må vi slåss for barna våre. Dette er våre barn, og ikke statens barn. Og til slutt vil jeg si at vi trenger et barnevern, men ikke slik det fungerer i dag. Det må grove og sterke midler til for å bygge et vern hvor barn kan føle seg trygge. Og så vil jeg si vi skal ha ett minutt stillhet nå for alle de barna som har tatt sitt eget liv, tatt selvmord under barnevernets omsorg. Så takk for meg. Så tar vi et minutt stillhet.
Da vil jeg takke Heidi for en veldig god innledning til denne demonstrasjonen her i Kristiansand. Aller første gang. Jeg har vært så heldig å bli invitert hit. Mitt navn Kjetil Thue. Og jeg kommer ifra noe som heter Mannsforum. Mannsforum finner dere på Facebook ved å bare skrive Mannsforum i søkefeltet. Vi arbeider på et bredt felt for gutter, fedre, menns problemer og utfordringer i samfunnet. Gutters frafall i skolen, selvmordsstatistikken blant menn som tredobler selvmordsstatistikken blant kvinner, en rekke områder. Men det aller viktigste området vi arbeider med, det er barnets rett til å se både mor og far, også når mor og far ikke lenger bor under samme tak. Det er nemlig slik i Norge at når foreldrene skiller lag, hvis det blir en skilsmisse eller et samlivsbrudd, så skal barnet som hovedregel bo hos den ene. Ikke halvparten av tiden hos den ene eller den andre, men den skal bo fast hos den ene. Så skal barnet i utgangspunktet ha samvær med den andre, slik at barnet på den måten får ha kontakt med både mor og far, selv om de har sin adresse. Etter loven så har barnet rett til det, men i praksis så har barnet ingen rettigheter til å se både mor og far, hvis den ene som barnet bor hos velger å være vanskelig. Det er altså slik at den barnet bor hos kan bestemme om barnet skal få se den andre eller ikke, selv om den andre er en god far eller en god mor. Dette skyldes at loven sier en ting, men lovforarbeider, forskrifter, instrukser og politiske føringer har gjort det slik at barnet er uten rettigheter til begge foreldrene, hvis de har hver sin adresse. Det diskuteres mye før hver valgkamp om pappaperm. Mannsforum, vi vil ha pappaperm, men vi vil gjerne se barnet de resterende 19 årene av barnets oppvekst også, selv om vi ikke er holdt ut å bo sammen med mor. Barnet har ikke skilt seg fra pappaen sin eller mammaen sin. Det er foreldrene som har skilt seg fra hverandre. Og hva er det som bringer oss og bringer meg opp Grytidet i dag for å kjøre fra Lillestrøm og hit for å være med i dag? Jo, det er fordi at vi fedre, og noen mødre, vi forstår den smerten det er å ikke få se sitt eget barn. Tenke, hvordan har barnet det nå? Gråt barnet seg i søvn i går kveld, i stillhet for at den barnet bor hos ikke skal bli lei seg? Savner barnet meg? Hvordan går det med barnet mitt? Jeg vet ikke, jeg får ikke kontakt. Samværet med mitt barn blir sabotert. Disse søvnløse nettene, gråten, smerten, savnet, sorgen, det er den samme som føles enten man mistet barnet sitt til en bitter eks, eller hvis man mistet barnet sitt til barnevernet. Derfor er det en ære for oss å få lov å stå sammen med dere. Nå har vi bygget en allianse på tvers av våre bevegelser. Nå skal vi stå sammen, og vi skal gjøre noe med dette syke, syke systemet som vi har i dette landet her. Vi skal ha et barnevern som blir et faktisk vern for barn, som er der og tar vare på barn. Et barnevern som griper inn når de skal, og slutter å gripe inn når de ikke skal, på tullete ting. Vi skal ha en rett for barn til å se foreldrene sine, enten de bor sammen eller ikke. Vi vil ha at barnevernet skal gjøre hjelpetiltak i hjemmet, så barna får se mammaen og pappaen sin. Ikke nappe barnet ut og plassere det rundt omkring. Her står vi sammen, her er vi enige. Og med denne alliansen her, kan vi nå langt. Jeg har også selv en hund å plukke med barnevernet, kommer vi tilbake til det. Vi er her for å vise solidaritet med alle dere. Vi føler med dere, vi forstår problematikken. Veldig mange i Mannsforum er fedre som har opplevd å miste kontakten med sine egne barn. Vi arbeider for å få slutt på det som vi kaller for samværssabotasje. Og det at man ikke får ha samvær med sitt eget barn. Enten det er barnevernet, om man bare får se barnet 4 ganger i år og 3 timer om gangen, eller motsatt. Eller du er far, og i noen tilfeller mor, og ikke får se ditt eget barn, bare fordi at du har en eks som er vanskelig. Det eksempel som kanskje er mest grotesk, som binder dere og oss sammen, det er tilfellet Kristoffer Kile Gjerstad.
Det var et tilfelle hvor barnevernet skulle ha grepet inn, og ikke gjorde det. Og det var et tilfelle hvor pappaen til Kristoffer ikke fikk se Kristoffer det siste halvåret han levde. Vi vet ikke, men hvis pappa hadde fått se Kristoffer, så hadde kanskje dette blitt oppdaget, og da hadde Kristoffer vært 19 i dag. Han ble 8 år gammel. Altså samværssabotasje, som vi arbeider for å få slutt på. Alle alarmklokker ringte. Barnevernet gjorde ingenting. Og det bringer meg inn på min egen historie. Jeg var familiefar, hadde kone og barn. Vi bodde i Finnmark. Jeg kom hjem fra jobb. Jeg fant et brev opp på TV-en. Mor hadde tatt med barnet og flyttet til Østlandet, utenfor varsel. Jeg holdt på å besvime. Sjokket var totalt. Jeg hyret advokat og fikk på plass etter noen måneder en samværsavtale. Jeg møtte til mekling på denne byen på Østlandet som mor hadde flyttet til. Ute i gaten møtte min egen sønn. Han kom løpende bort til pappa og ville vise en liten gul bil han hadde kjøpt, eller fått. Hvorpå tanten hans tok barnet på skulderen og bar han bort. Og jeg så en gutt som uten en lyd, haken vibrerte. Han ble traumatisert. Han ble bare fraktet bort fra pappa. Men vi fikk på plass en samarbeidsavtale. Et år senere klarte jeg å få flyttet etter til Østlandet. Da flyttet selvfølgelig mor til en by her på Sørlandet, ikke langt under Kristiansand. Men jeg fikk likevel etablert en samarbeidsavtale. Jeg måtte jo betale alle reiseutgifter, så jeg hadde ikke råd til å se han oftere enn hver tredje helg. Men det gjorde jeg, og han fikk etter hvert en lillebror som jeg fikk med min nye kjærlighet. Og de to brødrene ble sterkt knyttet sammen. Helt frem til eldstemann ble 7 år gammel. Da var det gått 3 uker han skulle komme til pappa. Nei, han var syk, han kunne ikke komme. Så gikk det 3 uker til, og så kom det brev fra en advokat, hvor det sto at samværet stilles i bero inntil videre. Og det kom frem at det ble påstått at gutten er redd for sin far. Og jeg skjønte ingenting, for dette var gutten som jeg måtte trøste når han skulle til mor etter hver helg, han ville være med hos pappa. Det tok 4 år. Ingen telefonkontakt. Jeg visste ingenting om sønnen min. Etter hvert fikk jeg hyret en advokat, en meget dyktig kvinnelig advokat. Hun begynte å gå inn i dokumentene i saken. Og det som viste seg da, det er at etter en viss tid i denne sørlandsbyen, så hadde helsesøster meldt bekymring til barnevernet på grunn av at hun var bekymret for barnets situasjon hjemme alene hos mor. Det fikk den konsekvensen at mor flyttet til en tredje by, denne gangen på Østlandet igjen. Der fikk mor holde på et år til, og så gikk det så langt som at barnevernet, eller ikke helsesøster på den skolen, også meldte til barnevernet bekymring for barnets situasjon hjemme hos mor. Barnevernet gjorde følgende. Dette fant advokaten min ut, jeg visste ingenting om dette, jeg visste absolutt ingenting i 4 år. De dro hjem til mor, ringte på døra, mor kom ut på trappen, fortalte sin historie, barnevernet dro tilbake på kontoret og skrev følgende, og dette har brent seg fast. Tenk for et sjokk å lese det om seg selv. Årsaken til at barnet sliter psykisk er at mor og barn lever i konstant angst for en svært voldelig og truende far. Mor har kontaktet politiet, men ikke anmeldt far slik at hun kan få voldsalarm. Saken stilles i bero på dette grunnlag. Barnevernet snakket ikke med sønnen min, de gikk ikke inn i hjemmet og så hvor forferdelig det så ut der inne. Jeg vet hvilken ordens hans mor hadde, hun var ikke spesielt ressurssterk. Men jeg fikk jo gjennomtatt kontakten med barnet gjennom en rettsprosess, den vant jeg på alle punkt. Sakkyndige var svært forutinntatt mot meg. Men etter hvert som han ble kjent med meg, så han jo at far har god samarbeidskompetanse og skrev en god rapport, og det var slik jeg vant. Sakkyndige må tro på deg. Da kom jeg inn igjen i livet til en blek, mager 11-åring, fullstendig uten selvtillit. Dårlige tenner. Jeg coachet gutten gjennom ungdomsskolen videregående, og i dag tar han en bachelor i utlandet. Jeg reddet den gutten, og jeg er kjempestolt for.
Det kostet meg 200 000 kroner advokatsalær som jeg gjerne skulle ha brukt på skiutstyr, ferieturer, opplevelser sammen med sønnen min, men som jeg heller måtte gå til advokaten, men det var jo verdt hver eneste 50-åring. Det gikk bra til slutt, men det han har gått gjennom, og det jeg har gått gjennom, det skal ikke være sånn. Og jeg arbeider nå for å sørge for at mine barnebarn og barna etter mine barn skal slippe å gå gjennom dette. Og den jobben gjør jeg mer enn gjerne sammen med dere, for her har vi felles interesser. Sammen så er vi sterke! Takk! She wants some water to put out the blowtorch. It isn't me, we have some seed. Let me clear your dirty wings. Let me take a ride, don't cut yourself. I want some help to please myself. A cracker, maybe she would like some food. She asked me to untie her. A chase would be nice for a few. It isn't me, we have some seed. Let me clear up your dirty wings. Let me take a ride, don't cut yourself. I want some help to please myself. I got some rope, I have been told. I promise you, I have been true. Let me take a ride, don't cut yourself. I want some help to please myself. Polly said, her back hurts, and she's just as bored as me. She caught me off my guard. It amazes me, the well of instinct. It isn't me, we have some seed. Let me clip your dirty wings. Let me take a ride, don't cut yourself. I want some help to please myself. I got some rope, you have been told. I promise you, I have been true. Let me take a ride, don't cut yourself. I want some help to please myself. Mitt navn er Kenneth Skøyland, bosatt i Flekkefjord. Jeg tror jeg vil begynne med å si at her har jeg aldri hatt lyst til å stå, men jeg er der for en grunn. Først vil jeg takke for at jeg fikk denne flotte muligheten til å holde en appell her. Noen kjenner meg kanskje fra sosiale medier, men de fleste har nok ikke sett meg tidligere. Jeg er pappa til 3 barn. 2 voksne og en gutt på 10 år. Har jobbet innen tungindustri det meste av livet. I hovedsak bortreist på anlegg. Mor til vår gutt var derfor den som hadde ansvaret hjemme til vanlig. Selv om jeg også var hjemme mellom alle reiseoppdragene. Vi var en vanlig familie, med det som hører med. Selvfølgelig var det en og annen småting innen imellom som ble diskutert. Men hvem har ikke det? Og det var etter hvert noe på skolen vi måtte delta i. Noe uroligheter. Men på et nivå som de fleste kunne vært i.
Vi blir invitert til et par samtaler ved familiesenteret, og snakket der om småting som kunne vært til nytte i hverdagen. Det gikk litt i grensesetting og annet, som å få vår gutt til å kle seg om morgenen. Små grep ble tatt. Vi fikk tilbakemeldinger at dette gikk så bra, altså. Frem til 4. juni 2014. Da lærte vi barnevernet å kjenne. Som lyn fra klar himmel kom barnevernets tanter. Barnevernet. De fleste har hørt om barnevernet. I hvert fall litt. Selv de som ikke har tenkt på dette barnevernet, har hørt litt om det. At det ikke er bra å komme inn i dette vernets søkelys. For da har man gjort noe galt. Eller kanskje unnlatt å gjøre noe riktig. Noe slik. For noe er det nok som ikke stemmer når barnevernet må på banen. Slik må det jo bare være, tenker de fleste. Også jeg hadde denne oppfattelsen av dette vernet vi har for våre barn. Også da en familie i vår gate vi kjente litt til mistet sine barn våren 2014, hadde jeg denne troen. Men vi begynte å lure litt på dette, og var inne på tanken om å ta kontakt med familien for å se om vi kunne hjelpe dem på noe vis. Men det ble med tanken. Kanskje mest fordi familien selv ikke så ut til å ville ha noen kontakt med andre i saken. Slik er det ofte med barnevernssaker. Folk som er inne i barnevernets grep gjemmer seg oftest og håper ingen ser hva som skjer. For det er jo så skammelig. Tenk, barnevernet tok våre barn. Lyser det ut av situasjonen? Lite ante vi den våren hva som var i ferd med å utvikle seg på skolen til vår sønn. Parallelt med at vi deltok ved familiesenteret. 4. juni 2014 kom barnevernet inn i vår familie. Ikke i vårt hus. Der har de aldri vært. Men på skolen, der kom de. Og vi foreldre ante ikke noe før vi fikk beskjed om å stille på helsehuset. Beskyldningene var massive. Påstand om vold i hjemmet. Harde påstander. Det nyttet lite å si imot. 4 timer tok det. Så tok barnevernet vår den gang 8 år gamle gutt med seg. Vi fikk ikke se ham den dagen. Litt om hvordan det fungerer. Ikke så mange vet helt hvordan barnevernet fungerer. Så jeg vil si det litt på en annen måte. Tenk deg situasjonen. Du er ute og kjører bil og blir stanset av politiet. Det har vært en telefon til dem med opplysninger om at du kjører i ruset tilstand. Dette forstår alle. Dette er ikke bra. Så du går da med politiet. Det tas blåseprøve, blodprøve eller hva det skal være for å bevise påstandene. Greit nok. Slik må det være. Ingen protesterer på dette. I hvert fall ikke i vesentlig grad. Om politiet hadde fremmet samme påstand om kjøring i ruset tilstand, men ikke tatt det med inn til testing og prøvetaking, da ville du protestert rimelig høyt, for du visste du ikke hadde ruset deg. Selvfølgelig ville du la deg teste for å bevise dette. Men nei, uansett hva du protesterte og ba for deg, så sto politiet på sitt. Sertifikatet ble beslaglagt. Ikke 3 uker som regelen der tilsier, nei, i månedsvis. Hvem ville godta dette? I barnevernssaker kan nettopp dette skje. Ikke alltid, og kanskje ikke så ofte heller. Men det skjer, og trolig mer enn vi aner. Nettopp dette skjedde i vår sak. De tok vår gutt fordi de hadde så stor usikkerhet om guttens situasjon hjemme. Det hadde de aldri vært sett. Og det ble med dette. Ingen undersøkelse fant sted den dagen.
Heller ikke neste dag, uke eller måned. Det ble aldri noen utredning av saken. Bare rettssak på rettssak. Hele 16 måneder tok det før vi vant igjennom og fikk hjem vår sønn igjen. Og selv da mot barnevernets egentlige vilje. Nå har vi hatt vår gutt hjemme i over et halvt år. Og først nå begynner etatene rundt saken å se at problemet ikke var hjemme. Det var på skolen. Alt var på skolen. Og nå er det 100 ganger verre på skolen. På skolen, ikke hjemme. Jo da, det var nok ting hjemme også som ikke var perfekt. Jeg jobbet mye, og mor var nok litt for snill. Ikke alle grenser ble satt der de skulle. Men det er langt fra en feil grense til påstand om vold. Vold hver dag, som i vår sak. Nå i etterkant har det vist seg at det hele var et eventyr fra skolen. Fremkommet i samtaler med en helsesøster som kanskje ikke gjorde annet enn sitt beste. Men du verden, det ble feil. Og barnevernets manglende undersøkelser på påstandene førte til at feilen aldri ble oppdaget. Når barnevernet først tar barn på denne måten, så skjer det ting som gjør at foreldrene står tilbake uten muligheter til å finne ut hva som egentlig har skjedd. I hvert fall er dette det vanlige. Selv har jeg jobbet flere tusen timer for å avdekke den egentlige historien i vår sak. Det ble som å stange hodet i fjellveggen, gang på gang. Hele systemet er indoktrinert til å hele tiden kun tro på barnevernet og ingenting annet. Som foreldrene nekter og barn sier det ikke stemmer, det betyr mindre. Da lyver de. Bare når det kommer frem påstander barnevernet kan bruke, sier de at det er sant. Det har etter hvert også kommet frem opplysninger som beviser at barnevernet bryter både barnevernloven, straffeloven, grunnloven og menneskerettighetene for å nå sine mål. Og det skjer igjen og igjen. Jeg har ikke tall på alle de som har tatt kontakt med meg for å få hjelp i sine saker. Spesielt under julehøytiden er det mange som ønsker å prate litt. Og få fortalt om hvor urettferdig de er blitt behandlet. Som sagt, vår sak startet 4. juni 2014. Jeg sluttet å reise bort på arbeid den dagen. Det var ikke mulig å kombinere jobb med denne kampen. Dette ble starten på en lang kamp som enda ikke er ferdig, nå snart 2 år etter at saken startet. Tidligere erfaringer i livet gjorde at jeg klarte å være forutseende nok til å dokumentere det meste fra dag 1. Ved bruk av lydopptakere. Dokumenter ble også ganske raskt satt i system. Nå har vi 5 tjukke ringpermer. De er fulle. En av de første dagene etter 4. juni 2015, nei 14, fikk jeg en god venn inn som medspiller. Runar Nilsen fra Kvinesdal. Sammen arbeidet vi for å prøve å forstå hva som egentlig hadde skjedd i vår sak. Og så etter hvert at det var svakheter i systemet. Svakheter som tillot at barnevernet kunne fremme referat på referat med innhold man ikke kjente seg igjen i. I noen tilfeller var det rene løgner som ble fremmet. Her kom lydopptakene godt med. Barnevernet startet opp saken med å påstå vold i hjemmet. Jeg slo både mor og barnet. Mor slo også barnet. Derfor ble det akuttplassering den 4. juni. Etter hvert begynte det å komme informasjon som ikke støttet barnevernets første påstander om vold. Da endret barnevernet bare taktikk og fremmet påstander om manglende omsorgsevner. En stund var vi redde den skulle komme hjem og hente katten også. 16 måneder tok det å få snudd saken. Selv om vår sønn allerede etter 3 uker fortalte at det ikke var sant, det barnevernet påsto.
Det var en misforståelse på skolen. I flere anledninger kom dette frem, uten at det gjorde noen forskjell. Barn lyver, sier barnevennet da. Barn lyver der det passer barnevennet, og snakker sant der det støtter barnevennets påstander. Slik er det. Min venn Runar Nilsen og jeg bestemte oss tidlig i saken for å gjøre noe for å endre dette systemet. Resultatet ble sendt inn via Runar Nilsens politiske kanaler til FRP's årsmøte i Vest-Agder februar 2015, og deretter direkte til departementet. Også på FRP's landsmøte i mai 2015 ble forslaget stemt videre, da som resolusjon nummer 10. Morten Stordalen var meget positiv til resolusjonen. Vi har følgende punkter som vi mener må endres. Og dette er bare en forkortet versjon av de fem punktene. Det blir for langt hvis det skal ta alt innholdet. Punkt nummer 1. Det må innføres bruk av lydopptak i alle samtaler mellom barnevern og foreldre, barn og andre. Og alle referater må godkjennes av foreldre før bruk. Punkt nummer 2. Om barnevernet starter en sak med én teori, så kan ikke barnevernet bare endre påstanden som det passer dem underveis, om første påstand ikke holder mål. Punkt nummer 3. Anonyme, spesielt vage bekymringsmeldinger skal ikke alene kunne føre til akuttplassering uten at det er foretatt grundige undersøkelser som støtter påstandene. Og barn skal legeundersøkes ved mistanke om overgrep og vold. Nå heter det at barn kan undersøkes. Punkt nummer 4. Forskriften som gir barn rett til tillitsperson etter omsorgsovertakelse må også gjøres gjeldende for barn som er akuttplassert. Slike plasseringer kan vare lenge. Punkt nummer 5. Flyktninger som kommer til Norge må bli gjort kjent med hvilke regler som gjelder i Norge før eventuelle barnevernssak kan anlegges. Helt fra dag 1 i saken har vi foreldre visst at noe her måtte være rivruskende galt. Men i slike saker nytter det lite å protestere. Selv om det føres en rekke vitner i saken, så er det vanlig at barnevernets påstander tas til følge. Barnet må beskyttes fra disse fæle foreldrene. I apostrof. Det begås feil på feil, helt uten konsekvenser for offentlig part. De fleste foreldre makter ikke å stå i en slik kamp. Ikke lenge. En stund henger de med. Men når det blir nederlag på nederlag, da orker de fleste ikke mer. Heldigvis er ikke alle like. Nå skal jeg ikke generalisere barnevernets arbeid til at alt er feil. Det er helt klart et behov for et barnevern. For alle barn har det ikke bra. Vi må ha et barnevern som vi kan stole på. Et barnevern vi kan kontakte. Et barnevern vi ikke er redde for. Et barnevern som faktisk kan brukes av alle, selv de med problemer. Det er vel ofte de med mest problemer som kan ha vanskeligst for å be om hjelp, nettopp fra et barnevern. Og det skal disse kunne gjøre uten å være redde for å be om denne hjelpen. Slik er det ikke i dag. Sommeren 2015 engasjerte jeg tidligere politioverkonstabel og sjef ved kriminalavsnittet i Oslo, Finn Abrahamsen, for å etterforske vår sak ned på detaljnivå. Ikke fordi det var så mye som var uoppklart, men fordi det veier for lite om en pappa hevder sin rett. Og 16. november 2015 var Finn Abrahamsen med min venn Runar Nilsen og meg i et møte ved familiedepartementet, hvor vi la frem vår sak for stortingsrepresentant Laila M. Reiertsen og hennes rådgiver. Finn Abrahamsen bekreftet der at det er mange lignende saker i Norge. Det er derfor på høy tid noe blir gjort. Tilbakemeldinger fra departementet gir klare signaler på at det vil komme endringer. Det er litt vanskelig å si at alt har en mening.
For det er ingenting som kan rettferdiggjøre slike handlinger som vi og sikkert mange andre har blitt utsatt for. Men om vårt arbeid kan bidra til at det blir endringer som hindrer lignende saker i fremtiden, så vil ikke alt bare være helt forgjeves, selv om slike saker setter arr som aldri vil leges. Vi ser nå frem til at endringer blir vedtatt på Stortinget, og at vi i fremtiden kan få et barnevern vi kan stole på og være stolte av. Det barnevernet vi kan vise til i dag, er stort sett bare til å skamme seg over. Og det ser ut til at hele kloden har oppfattet nettopp dette, med unntak av øvrigheter i Norge. Jeg tror jeg vil si bitte grann om meg selv. Fordi at jeg har vel kanskje fått litt mange tilbakemeldinger på at det er godt ikke alle liker. De fleste gir opp. Kanskje 99,9% slåss de ikke så lenge før de går inn i en sånn, ja, de en gang i måneden, nei, en gang i året har de en kamp, men det blir ikke den helt store kampen. Jeg har vel lært opp gjennom livet at det er ingenting som ikke er mulig. Jeg kan, hvis dere ser til, holdt på å si til høyre for scenen, så ser dere et tårn. Det gamle branntårnet. For 3-4 år siden så var jeg og løftet det tårnet. Ikke mye, men det var meg som gjorde det. Jeg løftet det 2 millimeter for å ta vekta av det sånn at de kunne grave tomt under det. Jeg har jobbet mye i hele livet med å gjøre ting som andre gjerne ikke gjør, og det tror jeg er drivkraften som gjør at jeg også kjemper imot barnevernet på min måte for å få endret det. Den dagen barnevernet kom og tok vår sønn 4. juni 2014, så lovte jeg barnevernet at, og da snakker jeg om lokale barnevern, Lister barnevern, så lovte jeg Lister barnevern at jeg skal reformere dere. Og jeg skal holde på til jeg er klart det. Og jeg tror vi kommer i mål. Jeg vet ikke, men jeg tror. Der er ting på gang jeg ikke kan snakke om, men der er mye på gang. Og det kommer etter hvert. Da takker jeg for oppmerksomheten. Jeg tror ikke jeg skal si mer. Hei alle sammen. Jeg heter Dung Svalland. Jeg kommer fra Vietnam. Jeg har bodd i Norge ca. 33 år. Det første brevet vi, meg og mannen min, som står der, vi fikk dette brevet som er datert 12.12.1995. Da var det første brevet som barnevernet vil bruke mot oss. Det lød på at det var en anonym melder som sa at mannen min ikke kan holde på en vanlig jobb og har vrang forestillinger. Han er gift med en vietnamesisk jente 5-6 år siden. Det står i brevet sånn da. 5-6 år. Hun også har vrang forestillinger. Det gjaldt barnet vårt som ble født 30. eller 31. august. Nå hopper jeg til 19. desember 2008. Vi var hjemme alle, både meg, mannen min og våre 3 barn på 13, 10 og 8. Plutselig ringer telefonen. Jeg tok ikke den. Så hørte vi kjempelyder fra noen som holdt på å bryte døra. Etter noen få sekunder så stormer politiet huset med minst 16 politifolk, 15 menn og en dame. Det var beredskapstropp som utførte ugjerningen. De tok håndjern på mannen min. 3 av dem pekte sine maskinpistoler på ham. Samuel, den eldste sønnen vår, han var da 13 år. Han skalv hele kroppen sin. Og så kommer 4
kvinner fra barnvernet. Og de kastet et stykke papir til oss. Og vi ble tvunget av politiet inn i bilen. Uten å kunne få si ha det til de to minste. Der på politistasjonen bak der ble vi kroppsvisitert. Helt naken, meg i hvert fall. Og vi ble hver av oss kastet til glasscella. Etter noen timer så forhørte de oss. Og så ville vi bli kjørt hjem av dem. Nå har den eldste sønnen vår, Samuel, kommet hjem. Han er borte hos oss i over 2,5 år nå. Barnevern lir ikke at vi skriver på nett om dem. At vi snakker om vår sak til andre. At vi kommer med sannheten om dem. Fordi de vil ikke bli avslørt og utstilt. De frykter at vi, når vi står opp og sier fra om deres overgrep til omverdenen, den frykten skal komme over dem. De bedriver ondskap ved å ta barna fra familiene og plassere dem hos fremmede som tjener grovt på dem. De bruker stadig propaganda, maskineri som NRK, TV 2, FVN, Aftenposten og så videre. Som staten gir pengestøtte til for å dekke over deres grusomheter mot barna og familiene. Vår plikt er å opplyse deres kriminalitet til folk som elsker å bli ført bak lyset. Jeg kjemper for å få vekk dette barnevernet. For det er ikke bra å ha de offentlige som blander seg opp i private saker. Hvis dere vil høre eller ha kontakt med meg, så kan dere finne meg på Facebook med vår gruppe som heter Barnevernet vil vi ha fullstendig fjernet. Takk for meg. Spades. You know
I'm born to lose, and gambling's made for fools. But that's the way I like it, baby. I don't wanna live forever. Takk for oss. Hei alle sammen. Jeg heter Janne Kile, og jeg er leder for en organisasjon som heter Fokus på barnevernet. Og Fokus på barnevernet, vi vil arbeide for et barnevern vi kan ha tillit til. Slik at vi med sikkerhet kan si at rett barn får rett hjelp til rett tid. Vi mener at det i dag er alt for mange barn som dessverre blir plassert utenfor sin egen familie på helt feil grunnlag. Og dette ønsker vi å hindre, både av hensyn til den enkelte familie, men også av hensyn til hele samfunnet. Skal vi ha et godt samfunn, så er det viktig at barn som vokser opp får de beste mulighetene til å utvikle seg til gode samfunnsborgere. Dessverre så ser vi av statistikken at det er ca. 7 av 10 unge voksne som faller utenfor i samfunnet etter å ha vært i barnevernets omsorg. Og da stiller vi spørsmål om den omsorgen de har fått har vært rett hjelp til rett barn til rett tid. Vår interesseorganisasjon vil kjempe for besteforeldres rettigheter i forhold til sine barnebarn. Vi mener at det beste for alle barn er å vokse opp hos sine foreldre. Men når det ikke går, så er øvrig slekt å foretrekke framfor at barn skal flyttes til helt fremmede. I dag opplever vi at veldig mange besteforeldre stenges fullstendig ute av barnas liv, enten på grunn av barnevernet eller som følge av at foreldre skiller lag. Hvilke verdier går disse barna glipp av når de hindres kontakt med sine besteforeldre, onkler og tanter og øvrig slekt? Vi ser på familien som en ressurs. Og vi ønsker oss et barnevern som tar hensyn til dette, framfor det vi i dag ofte opplever som familiefientlige holdninger. Det er det vi møter når vi møter i barnevernet. Og vi er besteforeldre her i dag, med store hjerter. Så la våre barnebarn få oppleve den kjærligheten vi har til dem. Det var talen jeg hadde skrevet, men jeg skal gjerne si litt mer, jeg. I barnevernet så bruker de veldig ofte akuttvedtak. Det gir barnevernet en rett til å gå og hente ut et barn når det står om fare for liv og helse til barnet. I dag ser vi at disse akuttvedtakene, de misbrukes. Og folk som jeg møter, de sier det, nei, det skal veldig mye til for at barnevernet går inn og henter barn. Det er den siste utveien barnevernet har. Men blant alle av mine venner her nå, så vet jeg at det er flere som har opplevd
at det har ikke vært noe annet, altså det har vært en bekymringsmelding som har kommet, og så har barnevernet gått inn og hentet barn på akuttvedtak, mange ganger med politiet. Og tenk det, hvordan oppleves det for et barn å bli revet ut fra det som for barnet faktisk er trygt? De vet faktisk ikke bedre. De er trygge hos sine foreldre og tror at de skal passe på dem. Og plutselig så rives de ut av det trygge. Og det verste eksempelet er vel når 16 væpna politifolk kommer sammen med barnevernet og drar disse barna ut. Hvordan oppleves det så å være barn? Jeg vet ikke. Jeg vet bare at det er en styggedom med disse akuttvedtakene. Og det må forbys. Så har vi søsken under barnevernet. Søsken som blir plassert rundt i forskjellige barn, i fosterhjem eller institusjoner. De får ikke treffe hverandre. De mister hverandre. Og søsken har vel ikke gjort hverandre noe vondt. Kanskje noen foreldre har gjort barna sine vondt, men jeg tror ikke det er så mange av de heller det. Men dette med søsken, det synes vi også er veldig viktig. At søsken må få lov til å vokse opp og kjenne hverandre. For det er som Heidi sa, når de at barna er 18 år, så har de kanskje blitt fremmede for hele familien sin. Og søsken er alltid verdifulle. Men de får ikke lov å bli kjent med hverandre. Så er det besteforeldre igjen da. Fordi at vi besteforeldre, det er veldig mange av oss som gjerne kunne tenke oss å være og ta vare på barna hvis ikke foreldrene kan. Men der forlanger altså barnevernet at vi skal godkjennes som fosterhjem. Men det er jo århundrelange tradisjoner på dette. At hvis foreldrene ikke kan ta vare på barna, så kan besteforeldrene gjøre det. Men sånn er det ikke. Vi blir utestengt fra alt vi. Og tenk deg det i de tilfellene hvor kanskje mor og far ikke er de mest ressurssterke. Så utestenges ressurssterke besteforeldre. Og da kaller de en sånn helhetlig vurdering. Som grunnlag for at ikke besteforeldre kan ta vare på barnebarna sine. Så har vi snakk om rettssikkerheten. I løpet av siste uka så har i hvert fall jeg sett på TV at Kai Morten Terning, som sitter i departementet, og Hege Molterud fra Bufdir, de står og hevder at rettssikkerheten for foreldre, den er alt for god. Er dere enige i det? Nei. Nei, det er ikke jeg heller. Og det har vi masse eksempler på. For det første, så er det jo ikke fylkesnemnd, det er jo ikke engang en rettssal. Det er ikke en rettsinstitusjon. Det er som det blir sagt her. Det er barnevernets forlengede arm. Og de skal bare godkjenne prosessen som barnevernet har gjort. Og så, når barnevernet da har gitt medhold fylkesnemnden har gitt medhold til barnevernet, så blir barna hentet umiddelbart i, uten at denne saken har vært prøvd for en skikkelig domstol. Og når foreldrene anker, så tar dette så lang tid at da kan de hevde at nei, nå har barna fått tilknytning til fosterhjemmet. Og det å komme til lagretten, det er så å si umulig. Så rettssikkerheten i barnevernssaker, den er alt for dårlig, etter vår mening. Og det siste punktet jeg har lyst til å snakke om, det er barnekonvensjonen. FNs barnekonvensjon, artikkel 12, den sier at barna skal bli hørt. Barna skal ha medvirkning i alle prosesser som vedgår dem selv. Og vi vet at det er utrolig mange barn som ikke engang blir spurt. Noen får ikke engang en talsperson. Og noen føler at de blir bare lagt ord i munnen på når de skal snakke med denne talspersonen.
Så rättssäkerheten, den är inte till stede, varken för föräldrar eller barn. Så då har jag sagt det jag hade tänkt att säga, och tack för att ni hörte på mig. Jag vill tacka för alla att alla där har kommit, och det är ny demonstration i Oslo 11 juni. Det blir den största i Norges historien. Barnevernet skall ändras. Det skall knäckas. Tack för mig. Och här är alla appellerna. Jane Kile, Kenneth Skyland, Kjetil Tue, Dung Salan, och Heidi. Heidi Elisabeth Jensen. Och så finner dere Mannsforum på Facebook. Bare skriv Mannsforum i søkefeltet. Så finner dere også Fokus på barnevernet på Facebook. 11. juni demonstrationen kommer det EU-parlamentarikere. Vi blir hørt. Ja, jeg vet ikke om jeg skal si det, men jeg tror dere ser meg på NRK og TV2 og VG og Dagblad og sånn snart. De av dere som vil bli med, så tar vi oss en marsj ned i gaten her med plakatene våre og viser oss. Vi prøver. From the low, really
barnevernet! Gransk barnevernet! Stopp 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 barnevernet! La meg være bestemor! Ja, jeg vil være bestemor! Stopp barnevernet! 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 Barnefjern er ikke barnevern! In the night.